problemområdet for oppdrettsnæringen har og har vært i mange år lus. Når du holder fisken lenge på land, og dermed minker tida som den bruker i åpen sjø, så minker det også sannsynligheten for at den blir utsatt for lus og har muligheten til å rømme. Not every country has this wide coastline like Canada, Chile or Norway. Recirculating aquaculture systems you actually could build everywhere, even in the desert, and produce fish. RAS betyr at du resirkulerer vannet som er inne i anlegget. Med andre ord trenger ikke så mye nytt vann tatt utenfra for å drive god oppdrett. Og det er ressurssparende. Det ble gjort en studie en god del år siden som viste at skulle vi fortsette å vokse i lakseproduksjonen i Norge, så var det rett og slett ikke nok ferskvann tilgjengelig. I tillegg så ser man når man har kommet mer over på RAS at det var mulig å holde fisken på land i lengre tid. Inntil et kilo eller helt opp til slakt. Skal man vokse, så er vi nødt til å diversifisere produksjonsmetodikken. Dette med lukket anlegg på land, som vi jobber med her på forskningsstasjonen, er et av de viktige brikkene i den puslespillet. Vi jobber jo utifra den hypotesen at det er bedre fiskevelferd og helse. Du har muligheten til å ha full kontroll på det som fisken på en måte blir utsatt for. Det krever en god del kunnskap til dem som jobber med det. Project with a light manipulation, so sometimes we have to use a headlamp. Det har vi her. Vi har personale både på teknikersiden og på forskersiden som er eksperter på resirkulering. Det er ganske komplisert. Det er mye vannkjemi, det er mye spesielt i vannet du må kjenne til og kun for at dette skal fungere optimalt. And here are the biofiltration units. Here are bacteria that lives on this biocarriers. It just need air and they convert ammonia to nitrate. Because we have quite a diverse competence here, we're able to look at seemingly simple problems from different perspectives and consider solutions that cross boundaries of disciplines. Right? Within the RAS systems, you have technological components, the biology of the organism, the microbiology within the filter systems. And to kind of merge this together, this is exciting. This is parts of the degassing unit. Where we are now, we're shaping our production environment around this organism. And that gives us the responsibility that we have to know how this production environment has to be optimized to basically produce a happy, well-growing animal. We are moving fish on the land. Salmons love to swim against the flow. And if you have a really good current, then they're gonna exercise a lot far better. In terms of recirculating aquaculture systems, Nofima really stands out with a huge aquaculture test facility in Tundasura. The size and the technical advantage you will not find very often in the world. So Nofima is kind of in front of what they can do in RAS research. And this is not only for Norway, this is for all over the world. This is a RAS research unit. You need a lot of replications for scientific purpose. Vi var den første i Norge som hadde et resirkuleringsanlegg som forskningsinfrastruktur. Bygget her stod jo ferdig i 2009-2010, så vi har hatt ganske mange år på oss på å lære oss hvordan det fungerer, i tillegg til at vi har deltatt i masse nasjonale og internasjonale prosjekter der vi har lært oss enda mer. I tillegg så gjør vi nå en betydelig investering i 20 såkalte singelras-enheter. Disse enhetene her er sånn at de har ett kar og en ras, som gjør at vi kan fange opp både variasjon i biofilteret og det som skjer med fisken. Så det er nå så er det 2 års ventetid for å få inn forsøk i det RAS-bygget som er bak det. Det er jo bare et tegn på hvor mye næringen ønsker av forskning på RAS. Tidligere var store deler av RAS-kompetansen her nede på Sunndalsøra, men nå har vi også fått veldig gode folk oppe i Tromsø som da kan kjøre forsøk der oppe og ikke nødvendigvis komme ned hit. These units are special because they are independent, so we have 9 independent units in the facility that we can add fish with pathogens, meaning bacteria, virus, and we can look at new ways how to disinfect these RAS systems, and that makes these units quite unique. Det er en dyd nødvendighet at vi nå bygger ut, så at vi kan takke ja og tilby industrien enda flere RAS-forsøk.